Hjertelig velkommen til en ny sending med oss her i NDLA. Det er fagfornyelsen som står i fokus under disse fagseminarsendingene, og nå skal det være tema matematikk. Og jeg har lyst til å si at hvis dere har spørsmål underveis i sendingen, så kan dere skrive det i chatten både på Facebook og YouTube. Og nå skal jeg koble inn Trondheim, I'm calling Trondheim, og der sitter altså Bjarne Skurdal. Se her vet du, der er Bjarne på plass. Og Bjarne, du er lærer på Charlottenlund videregående og er fagansvarlig for matematikk på NDLA. Og hva er det som er nytt i ditt fag i forhold til fagfornyelsen? Ja, heia. Jo, det er flere ting som er nytt i matematikk. Det er for eksempel dette her med programmering og algoritmisk tenkning. Det er jo kanskje den største nyheten. Ellers så, i matematikk som i andre fag, så er dette her med utforsking. Eleven skal være litt mer utforskende. Det er jo ikke helt nytt i matematikk, men det er enda større vektlegging på det nå. Så ja, og ja, Jonas, skulle du si noe? Ja, nei, jeg bare tenkte da regner jeg med at du har en presentasjon klar her og kan vise litt av innholdet. Da skal jeg gjøre det et ja. Litt øyeblikk. Mens du gjør det, så kan jeg bare tipse om at folk kan holde seg oppdatert på NDLA sine fag og på vårt innhold ved å følge nyhetsbrevet vårt. blogg.nla.no/nyhetsbrev. Så kan du melde deg på og få e-post når det kommer nye ting. Og da, Bjarne, da har jeg deg oppe med en presentasjon der det står NDLA matematikk webinar mai 2020. Vær så god. Ja, takk for det. Ja, jeg er som sagt læremiddelansvarlig for NDLA matematikk. Sammen med meg i redaksjonen har jeg Viveka Tindberg og Olav Kristensen. Og så har vi jobbet med fagfornyelsen i hele vinter og skal fortsette med det helt frem til skolestart. Ting er ikke helt ferdige, men det blir. Så vi skal bli ferdige med et komplett læreverk for alle de fire matematikkfagene som er nye nå da, fra høsten. Ja, detaljer, oppgaven har tidligere vært tilgjengelig i dokumentformat, og det vil de fortsatt være. For den som liker å jobbe helt digitalt, så er det muligheter fortsatt at eleven løser oppgaven i Word og skriver matematikken ved hjelp av en matematikkeditor. Kan jeg jo ta med det som står her, at gamle versjoner til NPY og NTY, det vil være tilgjengelig for de elevene som har 2P og 2PY. Ja, skal jeg si litt grann om utforsking først nå da. Som sagt så er ikke det helt nytt. Teorisiden vil nå i større grad ha innlagte aktiviteter, altså det er ikke rene sier der du bare skal lese igjennom. Det vil være spørsmål og ting en skal gjøre. Den siden her som tar for seg tangens, den ligger forresten ute i nåværende løsninger. Der prøver vi å innføre tangens ved at vi har aktiviteter, interaktive, ja, hva skal jeg kalle det, en simulering der den kan utforske forholdene i rettvinklet trikanter med å manipulere disse her figurene. Og i tilknytning til dem så er det, jeg har en til lenger ned her. Her er det meningen at eleven skal måle samhørende verdier mellom de to katetene og se det at forholdet er det samme hele tiden.
En annen utforskende oppgave, det den jo ligger ute i nåværende løsning, strikkhopp med Barbie-dokker. Det et veldig ålreit forsøk å starte. Man kan egentlig starte temaet funksjoner og modellering med dette her forsøket. Og så kan man gjøre det med forskjellige vanskelighetsgrad eller med forskjellige teknikker. Det kan gjøres egentlig helt uten andre hjelpemidler enn det å gjøre målingen og et rutepapir. Og så kan man utvide det ved å tegne en rett linje, finne formen for den, og så kan man trekke inn dette her med regresjon på GeoGebra etterpå. Nye utforskende oppgaver. Hvor mye koster det å ta en dusj? Det kanskje ikke noe eleven tenker veldig hardt på, men det koster en del. Her det et opplegg der eleven kan utforske dette her litt. Hva det egentlig som koster penger når du tar en dusj? Og da det spesielt to ting å tenke på her. Det dette her med oppvarming i forbindelse med, og da ser vi på at det blir oppvarmet ved hjelp av elektrisk strøm. Ofte så koster selve vannmengden noe også. Dette varierer litt fra sted til sted. Så her har eleven muligheten til å utforske litt hvordan det hvordan det hjemme hos meg. Noen har kanskje gratis varmt vatten inkludert også. Så her kan det ta mange ulike retninger. Hvordan vil jobbe med dette her videre, det er jo nesten som et naturfagforsøk dette her, så det går an å skrive en sånn rapport på det, eller det går an å ha en framlegging. Men det viktige her da selvfølgelig matematikken. Ja, så må vi se på dette her med programmering. Jeg skal hoppe over de slidene her med begrunnelse for hvorfor vi skal ha programmering. Men dette her med algoritmisk tenking sentralt i læreplanen. Egentlig like sentralt som selve programmeringen. Og som det ble sagt i presentasjonen til naturfagssiden her tidligere, for dem som var med på det, så har NDLA et eget grunnkurs i programmering ved hjelp av Python. Og det å starte med først der, det den siden som heter algoritmer. Her vil det også være en introduksjonsfilm som ikke er klar enda. Det vil si den vel såpass klar at du skal spille den av på slutten her. Skal vi ikke det, Jone? Jo da, det skal vi få til. Så her prøver vi å definere dette her med algoritmer ved hjelp av konkrete eksempler med å lage brunost. Ikke lage brunost, lage brødskive med brunost. Rett skal være rett. På den neste siden i denne her grunnkurspakka tilforsker da variabler, matematiske operatorer og funksjonen print. Da det Python det går på. Men på alle disse her siden så jeg kan ta dette her med oss har, det har vært vist også i naturfagssesjonen her tidligere. Det ikke på alle siden, men på mange så det innebygd interaktive editorer som sånn at du kan skrive programmet i det feltet til venstre, og så går det an å kjøre programmet og få resultatet ut til høyre her. Dette er jo et fryktelig kort program som gir output 48. Det som litt viktig, mener oss, det at oss ikke bare holder fokuset på kodinga, men at
eleven skal skrive algoritmen til et program. De skal skrive algoritmen til programmet før de går løs på selve kodingen. Så det forsøkt gjennomført overalt her. Før, altså på alle oppgaver og aktiviteter der de skal ende opp med å skrive kode, så skal de alltid skrive en algoritme først. Og en algoritme kan jo se, skal vi se, var ikke det her da, tror jeg? Jo. Aktivitet A her, da kan algoritmen se ut sånn som dette her, hvis dette her lesbart. Ja, de skal regne ut, de skal ha algoritmen for å regne ut arealet til et rektangel. Og den kan da se sånn ut som dette her. Og sånn vil det være gjennomført på alle oppgavene, stort sett. Det var, ja, det var litt om de teorisiden der. En aktuell oppgave i forbindelse med programmering er for eksempel å tegne polynomfunksjoner. I matematikkfaget så har vi gjort det med GeoGebra i mange år, men det går også an å tegne ting med Python. Så her er det da et opplegg som går på hvordan man skal tegne tredjegradsfunksjoner. Og før man liksom går i gang med å skrive kode, så er det en del ting man må se på. For eksempel, på hvilken måte kan en bruker av et program skrive inn en tredjegradsfunksjon? Så det starter oss med. Og så må man da prøve å komme fram til en algoritme for hvordan det skal gjøres. Programmering skal ikke bare inn i faget NT, det skal også inn i de andre matematikkfagene, og en aktuell oppgave som passer i NP og NPY, altså den passer jo for så vidt i NT også, men også har tenkt spesielt på NP og NPY, er dette her med prosentregning. Jeg tror det er ganske mye å hente på å lage program som beregner prosenter og vekstfaktorer og regner litt att og fram på dette her. Så det er egentlig målet med den oppgaven her. Det er ikke bare det å lage et program for seg selv, men det er det at du kan snappe opp en del om prosentregning ved å skrive programmet. Hvordan skal formelen for å regne ut en vekstfaktor for eksempel se ut når du skal skrive den i et program? Ja, det var vel det om programmering. I NPY på yrkesfag så er det stort fokus på regneark. Derfor så kommer det et eget regneark-kurs på dette der. Helt fra nybegynnerstadiet. Eleven skal jo egentlig ha kunnet en del regneark fra ungdomsskolen, men det vil vel være som regneark som en del andre ting. Det er ikke alt som sitter. Så jeg tror det er greit å ha et sånt kurs som dette her. Der kan jo selvfølgelig den enkelte lærer vurdere selv hvor mye må oss gjøre av dette her. Det er både det vi kaller teorisider, og så er det egne oppgavesider som tek for seg dette her med grunnopplæring til regneark. Så det skulle være nok å ta av, men det er kanskje ikke nødvendig å gå gjennom alt. Det er ikke så god tid i dette her 3-timers faget. Ja, andre ting vi har med, priskalkulering i forbindelse med anbud. Det er jo et sentralt mål i de fleste yrkesfagene på matematikk. Og så skal trigonometri, det skal inn på både på elektro og på bygg og anlegg. Der er tanken vår at vi innfører kun tangens.
Og så snakker ikke om sinus og kosinus i hele tatt. Og vi prøver å koble dette her med tangens til takvinkler, for at det skal være konkret å jobbe med. Så dette her blir da på en måte bygge- og anleggvarianten av den andre siden med tangen som vi viste i sted. Her prøver vi å knytte det til takvinkler og snakke om rombredde og takhøgde under møne. Men ellers er den ikke ulik den andre siden, egentlig. Ja, fokus på hva eleven gjør i programfaget. Det mener oss er veldig viktig. En annen oppgave som er tett knyttet opp mot bygg- og anleggsteknikk er oppgave som går på betong. Betongblanding, der går det an å få veldig mye ut av egentlig, matematisk. Og det vil forhåpentligvis oppleves litt mer relevant for elevene også. Så her blir det veldig mye blandingsforhold, litt prosent. Vi får innført begrepet tetthet, som er et vanskelig begrep. Andre yrkesrettede ting, det er, nå kan det hende at en Haldor på teknikk og industriell produksjon har tenkt å presentere den der siden her, for den er på en måte felles mellom matematikk og teknikk og industriell produksjon. Dette med omdreiningstall, det er fell som regel ganske vanskelig. Men her er det en side som prøver å støtte opp under dette her på flere måter, med video som viser litt av formelregninga. Så her er forresten selve formelen. Og så har vi også en simulering her til en dreiebenk. Det er som det går an å starte og stoppe. Og for å få litt mer øving på dette her med å forstå begrep som ja, antall omdreininger per minutt, skjærehastighet, at skjærehastigheten er forskjellig ytterst på et stykke som er en lenger inn, der diameteren er smalere. Så dette her håper jeg skal være til hjelp på det da. Skal vi se, da var det den siden der, ja. Jeg kan prøve å si litt om strukturen, hvordan det er bygd opp her. Hvis vi går til startsiden på NDLA, så ligger jo faget der som før. Hvis vi går til NT, matematikk NT, så vil dere finne omtrent de samme hovedområdene som før. Det går på tall og algebra, geometri og funksjoner. Og så er det da et nytt hovedområde, algoritmer og programmering, i og med at det har kommet inn, så det har fått et eget hovedområde. Det går an å navigere via disse lenkene her, men egentlig så vil jeg anbefale å bruke denne her menyknappen som heter innhold. Da er det lettere å få oversikt over det innholdet. Og her er jo ikke alt komplett enda, men det begynner å bli ganske komplett under algoritmer og programmering, der det da er sortert på de sidene som har med grunnopplæringer å gjøre. Jeg håper dette her er lesbart. Det er det, Bjarne. Det går veldig bra. Ja, det høres fint ut. Så her går det an å få oversikt over de forskjellige grunnopplæringssidene i programmering. Og så er det oppgaver i forbindelse med det. Og i det punktet som heter samling av programmeringsoppgaver, der
kommer oss til oss å putte alle, stort sett alle de oppgavene der oss bruker programmering, samle dem i den sekken her, i tillegg til at de da ligger innunder det hovedområdet som de naturlig hører til. Det for at det skal være lett å finne de ressursene som har med programmering å gjøre. For eksempel et program som deriverer funksjoner, det ligger i den sekken her, men det vil en jo finne hvis den går under hovedområdet som heter funksjoner og modellering. Ja, og hvordan skal den da starte fra høsten? Det er kanskje ikke like opplagt lenger hvordan den skal starte. Jeg tror kanskje at jeg ville ha startet med programmeringskurset, i hvert fall på NP og NT. Trenger kanskje ikke kjøre helt ferdig, men det vil jo være sånn at når man jobber med det programmeringskurset, så kommer man innom forskjellige områder som man skal innom likevel. For eksempel, den første ressursen oss har i det første emnet på NT, det er under tall og algebra, og den heter regnerekkefølge. Regnerekkefølge er et eksempel på et område som blir tatt opp i det programmeringskurset, så da trenger man antagelig ikke arbeide så veldig mye med det emnet der. På NPY, på yrkesfag, så er det kanskje vær så viktig å få inn dette her med regneark, så kanskje det lurt å starte der, eventuelt med programmering. Men så vil vi understreke at det viktig å hekte seg på hva er det eleven gjør i programfagstimen til enhver tid, ideelt sett. Det er ikke så lett, men jeg tror det er mye gevinster å hente på å gjøre det. Og så er jeg klar over at dette ikke er like lett å gjøre på alle yrkesfag, for det er ikke alle yrkesfaglige programområder som er like, ja, som har like mye matematikk i seg, rett og slett. Men sånn er det. Ja. Ja, det siste punktet her, det har jeg vel nevnt, at vi har prøvd å koble både programmeringskurset og regnearkkurset i størst mulig grad til fagstoff som det er naturlig å gå gjennom likevel. Det var vel det jeg hadde tenkt å si sånn i utgangspunktet. Jeg vet ikke om det har dukket opp noen spørsmål. Det har det, Bjarne. Skal vi... Jeg har det, ja. Ja, ja, ja. Det er altså en som heter Jostein Trondal som spør, det er vel relevant å kunne kjøre Python-kode uten nettilgang? Har dere laget en ressurs som forklarer hvordan man installerer et Python-miljø på egen PC, spør han. Ja, nei, det har vi ikke tenkt. Det har vi ikke gjort per nå, i hvert fall ikke. Om vi skal gjøre det, det får oss nå se. Det finnes veldig mange forskjellige måter å bruke Python på, eller altså forskjellige programmeringsmiljø som man kan installere og kjøre Python. Det aller enkleste er å bruke de innebygde editorene som oss har på siden, men jeg vil vel anbefale at eleven har et program, et eget sånn programmeringsmiljø på sin egen PC, men å gå ut og anbefale noe, hvis det er det spørres etter, det tror jeg er vanskelig. Og da er det kanskje vanskelig å gi noen sånn retningslinje på hvordan en skal installere en sånn ting som det der. Der tror jeg nesten læreren må forhøre seg med IKT-avdelingen på skolen, hvordan det der skal gjøres. Ja, og det er jo gjerne programmer som, programmering kommer jo inn i ulike fag, så det er jo gjerne noe som en avgjørelse som må tas litt sånn på tvers av fag på en skole eller i et fylke, kanskje? Ja, i hvert fall så er det sikkert en fordel at det er likt på samme skole. Om det må være likt på samme fylke,
Det er jeg ikke sikker på. Nei. Nei, men så bra, da håper jeg det var et svar, Jostein. Du, vi har en liten premiere vi da på en video, stemmer ikke det, Bjørne? Jo da, for å støtte opp under dette her med algoritmer og algoritmisk tenking, så har vi laget en video som, det var den jeg snakket om i forbindelse med den algoritmesiden, som er veldig fin å ha som en introduksjon til dette her med algoritmer og algoritmisk tenking. Det er vel en idé også stole fra YouTube og lage av vår egen vri på, takket være gode medarbeidere og ikke minst familien til gode medarbeidere. Ja, men så bra, da skal vi snurre film. Hallo, Mille! Hei, se det, du er sulten. Ja. Jeg har veldig lyst på en skive med brunost, men jeg vet ikke hvordan jeg lager det. Kan du hjelpe meg også å skrive en bruksanvisning til meg? Ja, det kan jeg gjerne gjøre. Ja, det er topp. Da gleder jeg meg til en skive med brød. Se her. Tusen takk, Mille. Yes. Da først må du ha brød. Ja. Hent en tallerken. Det har jeg her. Smør og brunost. Det kan jeg fikse lett som en plett. Da, smør og brunost. Så må du smøre på smør og kutte flak med brunost. Først litt smør. Du glemte jo brødet. Det står ikke her. Ja, da. Takk skal du ha, Mille. Da prøver vi igjen. Ja. Ja. Brød. Og sette den i brødristeren. Hent en tallerken. Smør og brunost. Så må du ta brød, smøre på smør. Da må vi hente brød. Skal vi se? Vi knipser en gang til. Der var brød på plass. Så må du smøre på smør. Og kutte flak med brunost. Sånn. Det mangler liksom noe. Skal vi se, Mille? Ja, hva syns du? Først må du ta brød, og så må du sette den i brødristeren. Det har vi gjort. Hent en tallerken. Den har vi også. Smør. Det er smør. Og brunost. Så må du smøre på smør, det har vi gjort. Kutte flak med brunost på brød, det var lurt. Og så har du brød med brunost. Ta da, dere. Så enkelt kan det gjøres. Tusen takk, Mille. Du, det var en fin film det, Bjørne. Hva kan vi lære ut av dette da? Jo, lærdommen her er vel at dette her med å lage presise instruksjoner, som jo en algoritme består av, det er ikke så enkelt. Og altså når du skal lage eller skrive et program, altså kode, så er også avhengig av å ha ganske nøyaktige instruksjoner for at programmet skal virke. Så derfor så er det lagt litt ekstra vekt på dette der. Det er det. Ja, men så flott. Du, jeg takker deg storveis for en fin presentasjon. Lykke til med oppstart og, ja, og få ut det siste innholdet før du dundrer i gang i august. Jeg skal gå videre i sendeplanen og bare vise hva som kommer nå.
vi får en firerbande her faktisk klokka 12, så det bare gleder seg til de av dere som liker kjekke staute karer, så kommer altså Haldor Hove, Kjell Brørs, Magnar Lynglund og Bjørn Dølving og skal fortelle om tekniske yrkesfag. Så blir det kroppsøving med Katrine Dønker, Furuli og Bjørn Erik Rolseth, og så avslutter vi dagen med medier og kommunikasjon med Albertine Åberge, Eva-Sofie Wolf Hansen og Maren Aftrett Sandal. Og husk da, følg oss i sosiale medier.